God kveld alle sammen. Da jeg ute på en liten kveldstur og rusler og går litt. Jeg tenkte jeg skulle prate litt om dagen i dag og uka som kommer. Litt sånn triviell hverdagsprat. I dag har jeg vært på den siste korøvelsen før ferien. Når vi sang den siste strofa i kveld, så føltes det som det var skoleslutt. Slutt på skoleåret. Og at vi gikk til skoleferie, og følte slik for da hendte vel ofte at den sang en sang på slutten av skoleåret, på avslutningen før den tok ferie på siste dagen før sommeren. Og så følte hun litt på kor i dag at vi gikk ut i skoleferie faktisk. Så det var litt sånn spesiell følelse. Det var fint på korøvelsen i dag, mange som sang. Jeg tror det var 7 korister og 3 musikere. Så jeg tror aldri vi har vært så mange på en korøvelse etter jeg begynte. Jeg begynte i fjor høst. Så det var ekstra moro å synge i dag når det var så mange av oss. Og korlederen vår serverte oss ost og kjeks og diverse frukt før øvelsen i dag. Så vi åt litt ost og kjeks før, og jeg åt litt sånne salte kjeks med sånn kremost på, og så åt jeg litt vannmelon, og så drakk jeg litt sånn frusbrus fra Faris. Det var godt, og koselig stund. Og prate litt sammen før den gikk til den siste øvelsen for ferien. Det synes jeg var ålreit å være med på. I morgen, da er det tirsdag, da skal jeg på besøk til filletantet av meg. Som jeg ikke har sett, så jeg begravelsen etter onkelen min. For onkelen min han døde i 2019. Og sist jeg så hun filletanta mi, så var det begravelsen hans. For hun var jo naturlig nok kjæringa åt onkelen min. Så i morgen skal jeg en tur på Tenner oppe i Østtorpa. Det er en 3/4 kjøring fra der jeg bor. Da skal jeg hjem og Tenner og prate litt, og det ser jeg veldig frem til. For hun er vel den eneste slekta som på en måte føler for å ha noen kontakt med. Hun er ikke direkte slekta mi, men sånn indirekte slekt med meg. Så det skal bli ordentlig til å komme dit og høre hvordan hun har hatt det. Så jeg har sist jeg så og hørt litt av hun driver meg for tiden. Jeg er pensjonist nå. Så den stunden ser jeg frem til. Blir å kjøre på litt nye trakter for min del. Men det er innenfor komfortsonen min sånn avstandsmessig. Så jeg tror det går bra. Så dit skal jeg til 5 i morgen. Skal jeg dra hjemme til sånn 4:15. Så det er tirsdags gjøremålet mitt. Onsdag. Da er jeg foreløpig ledig, så mulig jeg tar en tur til Moelven og tar en tur på stranda mi. Ser hvordan det ser ut der med vannstand og mye om å høgge ned noe mer og litt sånn forskjellig der. Så da stikker jeg dit kanskje en tur hvis jeg føler for det når jeg står oppe på aftenen litt. Og torsdag, da skal samboeren min til frisøren, så skal jeg kjøre henne dit. Jeg skal ikke klippe meg selv, men jeg skal klippe meg litt senere. Men jeg blir med henne til frisøren, og da skal vi dit til 3:30. Og når vi kommer til frisøren på torsdag, så er det mulig det blir enten blir det handling, mathandling da, eller så tar jeg mathandlingen på onsdag. Mulig tar mathandlingen på onsdag. Så jeg er ferdig med den. Og torsdag, altså frisørtime, fredag, da er det ingen planer så langt. Men jeg har en liten plan med venninne som er, så jeg går en tur på noe som heter Knapphøgen på Gjøvikatt. Det har vært en god tur tidligere noen ganger. Og der tenkte jeg å kanskje gjøre enten rett før helgen, i helgen, eller rett over helgen som kommer. Men det er litt usikker på tid jeg får vært i, så jeg må se an litt. Og da skal vi gå altså en skogtur på Knapphaugen utenfor Gjøvik. Eller Byhaugen, som man begynte å kalle det nå. Så det blir en tur som blir fin å gå. Vi gikk der nå, i mai var det vel, da gikk vi der, og da var det veldig ålrett og fint å gå der. Jeg hadde bygd en ny hytte oppe der som kan sitte inne i, sånn moderne glasshytte. Den var litt fin å gå inn i. Så det ble veldig fint oppe det utsiktspunktet. Så har jeg sagt litt om uka som kommer, uka vi er inne i, og dagen i dag. Så jeg tror jeg avrunder den lille pratestunden min her. Da ønsker jeg deg en fortsatt fin sommer det som ser på. Ha det bra, og vi hører senere.